XP, we have spreadsheets and all these tools now. We're going to min-max, you know, to the absolute nth degree, so maybe we make things harder, so things stimulate us more. I wonder if it's time for Blizzard to roll up their sleeves and go, this is the nature of the beast in 2021. We kind of have to protect the players from their own sweat and put hands on the game. Actually, so I started a YouTube channel like last week, and the second video I made is on this idea, which I titled it like Blizz Broke Classic, and that the quote that North threw out there is from Soren Johnson, who is one of the lead developers on the Civilization game. So it's a strategy game, and obviously in a strategy game, if there is an optimal way to play, then you're forcing the players to play optimally all the time in a strategy game, right? And classic WoW, especially raids, have turned into strategy games. They're trying to min-max every single way that they can optimize time out of their runs to be the fastest. It's a strategy game at this point. And so it's perfectly applicable to Classic. And so I do talk about, like, yeah, Blizzard is responsible, I think, for the three things that plagued Classic the most, which is, and I call it gold buying, because in order for bots to exist and gold sellers to exist, there needs to be a market for them, and that's the players who are buying gold. And Blizzard, to this point, I don't know a single person who has bought gold and then been banned for it on the Classic WoW game. I don't know a single person. I know people who have bought gold, and I know that they have not been banned, and they bought significant amount of gold. And you can just look at any GDKP and know that there's a bunch of gold being bought. Like, it's not a surprise. But Blizzard has let that go. They don't care. That's one. Two is the boosting. Like, the dungeon boosting completely killed the entire world. Like, there is no other way to level as optimally as just paying a mage to boost you, and that also goes back to the bots and funding gold buying. And the third one is World Cups. Like, the game is not the same as it was in 2005. And if we were playing the game in 2005 the way they were today, you bet your ass that Jeff Kaplan would have nerfed it. Like, there's no way that they would have let the game be played the way they were playing it today back in 2005. And so I do think that Blizzard dropped the ball in a significant way on Classic by not addressing these things that the players, the players are the ones who are participating in this stuff, but that's only because you're letting us. You're not putting a cap on it. And that falls on Blizzard's feet for sure. It's so weird with the dungeon, the way the dungeon boosting meta evolved. Like, I remember, so I was in a guild, we were going for server first, our server, we got server first Ragnaros and Nixia, and so we were speed leveling, we were blasting, and for the first 3 days of Classic WoW, the meta was 10-man Scarlet Monitor Cathedral, 10-man Zul'Farrak, 10-man Lord Blackrock Spire, and that was insane XP per hour. And then Blizzard came out and said, hold up, this is day 3 of Classic for the game's been out a couple days. They said, hold up, this is stupid, we're going to fix this. And so they made it so if you're in a raid, you get way reduced XP, and so people started doing 5-man dungeon boosting. And what we found, I was level 53, and we were doing 10-man Lower Blackrock Spire XP farming on day 3 of Classic. And Blizzard broke the 10-man XP farm, and we're like, hey, let's try to do 5-man Lower Blackrock Spire farm. So we had, like, you know, a Warlock and 2 mages and a tank and a healer or whatever. And so we go in there, and it was actually more XP. And we're like, okay, you just did nothing. It actually made us more efficient. Now Blizzard nice. And then it's just stayed that way for the last year and a half. And now mages are using the same you know, methodology to boost players and like you guys. Det så sinnssykt kult ut, men jeg kjente at jeg ble stresset bare å se på det. The attention was there. They were so close to fixing the issue. And they almost did, and then they didn't quite manage it. Det inkluderer meg selv også, så det ikke what's the point? What was the intention? Really weird. I see what you mean. They were close, yeah, and then they kind of just went radio silent. I actually sent an email to Ian Hazakostas right after the Classic WoW demo at BlizzCon, so like 10 months before release, telling him, and we actually had like a discussion thread about a few things. I appealed to him, like, you guys should nerf or ban world buffs from raids.
to a good 9-10 months before Classic WoW was ever released, because I was on the private server and I knew what the meta already was for world buffs. It's been turned up to the nth degree now. And basically he said, like, I understand that, but we feel like back in the day people had to use world buffs in order to get over hurdle, and if that situation happens in Classic, we don't want to remove that option for people to get over the hurdle, which is kind of naive, I think. For, you know, obviously I probably had a better understanding of what the Classic environment was going to look like than he did, because he wasn't paying attention. He wasn't playing on private servers, but if you're paying attention, you knew this was going to come from way before Classic was even launched. Yeah. Well, just to put it into actionable things, like what could Blizzard do? What do we want, community? Community in the chat right now. There's a good amount of big brains in here. What do we want? Do we want harder bosses? Would that change anything? Would that fix anything? Or will the sweat just rise to meet the occasion? Do we want XP to be will be a function of percent damage dealt to mobs to prevent boosting and 70s going in and just AFKing at a dungeon to boost up the level cap? Do we want Det hadde på en måte ikke vært så dumt, for da hadde vi hatt kontroll på om vi kunne starte 4 minutter før samværet. I've never heard of that before. What do you want, Crix? What do you want, Crix? Like, you love rating? Are you happy with how rating's looking like? What do you want, bro? I am gonna be. I like hard content, so I'm gonna say harder bosses. Okay, so let me start with saying I know that Karazhan is not supposed to be hard, and I get that, right? But Gruul's. Like, Gruul's is fine, buff up the damage that he causes, shatters, caves into stuff. Mags is great. Like, how Mags was, just makes stuff like that. You see how people wipe the Mags? Whether that was bugs, whether that was... Ja, det var en smart måte å gjøre på. Det litt sånn som pulver på Kel'Thuzad, der vi sier alle stacker opp et sted, og så går vi et skritt frem, alle stacker opp på nytt, og hvis alle gjør det, da har vi en rett der. It was all, I mean, it was a little bit too, in my opinion. So I'm always on team buff. I'm always going to be... It could be... I'm a retail guy, dude. I like 400, 500 I don't care. I'm down for that. I know not everybody is that way too at the same time. I mean, maybe another difficulty of the raid can help. Anything. I don't know. Rating. Oh, another difficulty of the raid. Interesting. Have your guys' normal difficulty, like however you want to do it, and then let's give us a mythic one. Give us something that for us. I'll say the drums thing doesn't make any sense. Fix that. Ja, jeg skjønner ikke at de tør. Men der har jo alle DPS en flask og fulle vølver, så vi får ganske mye stand av både setter og DMT og flask. Så dreper de veldig fort, ja. But then they changed it. Yeah, we'll get to that. That's a whole other tilt factor. But honestly, I just really like the hard content, so I'd like some hard. For me, I think probably the biggest issue with TBC at the moment, obviously the drums are kind of annoying, but I think it's still going to be the dungeon boosting meta. It's ridiculous. I think one good idea I've seen is linking the dungeon XP to killing bosses. We have to kill a boss for everyone to get the XP. That could be a potential solution, who knows. There's a lot of like nuance to the conversation though. Another thing I was going to say, frick, I just totally spaced it out. Oh, yeah. I see this conversation manifest all the time. Like, men hvis noen kan summone henne ut, så kan det summone TP which version of the game is harder, you know, vanilla or TBC or retail, and it's like, it's hands down, like retail, like mythic rating and even rogue rating is way more mechanically challenging than anything in Classic. But who cares? Like, people just want to play a fun game, and people play Classic or TBC because they have fun playing it. And so I think potentially buffing raid bosses in Classic, or buffing bosses in TBC, which are already a little bit harder than in Classic already. I think buffing the content would actually alienate, I would speculate, the majority of the Classic player base, which has chosen to play this mechanically easier and more relaxed version of the game because they think it's more fun. Like, I think if like people know if they want a super mechanical challenge, they go and play retail that's waiting there for them, right? They can go be mythic raiders. Well, here's the thing: would you consider that 24-minute? Was it a 24-minute full Nax clear by progress the other day, or was it a 24 second Saffron or something? It was 45 minutes, but a 24-second Saffron. Right, so right. 24 from. So I'm saying, you know, I guess my point is, the sweaties can always go for the speedrun route to create that difficulty. And if you're going fast enough and hard enough, you could probably create a comparable difficulty to anything in retail. I would imagine you just have to keep getting faster, man. Just keep getting faster until you get there, and then you're looking at something. You're looking at something similar. Yeah, I can't imagine. I think it's kind of.
So I will quickly say, I spent the first, up until a couple months after AQ40 came out, we were a competitive speedrunning guild. We had top 10 clears in every race. Stuff like that. I don't think anyone that's been speedrunning in Classic will say, oh, these raids are too easy. Because the difficulty is there if you seek it out, right? These top 50 speedrun guilds, they have every 2-minute potion cooldown mapped out. They have a plan for every trash pack. They know what they're doing always. And Classic raiding is not about so much what the raids force you to do, is so much what the raids allow you to get away with and how much you can get out of the raid, right? And so like stuff that like Progress is doing in this last run, it's insane. That's hard. Like there's a reason why no one has ever done a 45-minute run, because it's hard to pull it off. It's not hard to go in and kill the bosses over 6 hours on a two-night raid schedule. That's easy. But to do what these speedrun guilds is doing, it's incredibly challenging. It is, and it takes a ton of preparation. So one, I think the conversation almost might be moot, because there is no way that Blizzard is going to go into and intentionally buff these raids. It's just not going to happen. Like, if you look at how they administered Classic and the hands-off approach they took to Classic, now they're doing a little bit more hands-on now, but there's no way they're then going to jump to the next level and all of a sudden, like, Karazhan has 200% HP and buff bosses. And I think the reason is that once you start tuning every raid to that level, you're then now pushing every player to be a min-max type player. You're pushing raid compositions to have to stack warlocks, have to do this. And that's not really what they want to do with Classic. I don't think that's what they want to do with Classic. And like Stacey said, if you want the most, like what Progress is doing and what they did in the 45-minute run is probably the top 10, 20 speedrunning guilds in the world are probably guilds who are doing things the way and approaching the raids in the way that a Mythic Raiding Guild and Shadowlands approaches their raids. They're mapping out every single thing. They know when to use their Light of the Loons, the one Light of the Loon that they ever get on that character. They plan it out for one specific speedrun. Like, they're doing the work to have the speedruns exist, and that's kind of where the difficulty can lie in Classic if you want to find it. But I would prefer having more difficult raids, but I don't think it's going to happen because Blizzard doesn't want to push players, ironically, to this min-max degree. I see. Well, I have a point I'm getting at here too, and I'm gonna save it for a second. Just take a second to think about this when I say it through like chat too. I'm curious if you guys have any, what your own opinion would be on this. Selfishly, in your own parallel universe, like if you could change one big aspect of WoW, just so you think it would be better for your own selfish needs or would improve the game. One thing that you wish Blizzard would do, you wish they would do it. You wish they would see the light and change their mind on something. What would it be for you? Maybe Craigs, do you have anything? For TBC or for Classic? I'm assuming TBC. Are you ready? Yeah, it could be TBC, could be for Classic, could be anything. Retail, what's up? Listen to the community. Var det ikke 13 healer da? Ikke nok med 12, så kan vi ta en ekstra press. What would be the thing you would want them to listen to about though? Like what bugs you? Like everything that we've already complained about, the drums fucking nonsense. Now we can't do like the enchanting drill crafting shit. Offhand main hand things for the fucking. You're nerfing offhand main hands for meme classes. Like you're hurting enhancement shamans and fury warrior. I mean the raid difficulty, the heroic. There's a list. Everything that everybody complained about, listen to that. I'm not saying change all of it, obviously, but like if you have 3 things on a list that people are complaining about, one of them 100% of people are complaining about, the second one 50% of people are complaining about, and the third one 10% are, fuck those other 2, go to that 100%. I think so. In Classic, my number 1 would be world buffs, and they're addressing that in TBC, so check that off the list. That's done. I had to suffer through it for a year and a half. Of raid logging with world buffs. I'm ready to be done with that. The second one for me is dungeon experience. The raw dungeon experience is. So I did a test on the beta. I tested slave pens 62 to 63. I'm a warlock. I can solo it. I got my time, and then I did 62 to 63 in Zangarmarsh. I was by myself because the beta is empty. Just questing
I'm an efficient quester. I know how to level. I know how to play this game. It took me 3 times longer to go from 62 to 63. Questing in Zangarmarsh than it did me soloing as a warlock in Slave Pens. And Slave Pens is like you literally press Curse of Exhaustion and Corruption and things will die eventually. Like it's not hard. And so this idea of like me being able to solo in dungeons by myself being 3 times more efficient than me being out in the world, which is competitive and on PvP server doubly so, I think that's broken. And what it feels like to me, and this is the way I think that we need to give feedback, is I feel forced to solo in Slave Pens as my only option to level efficiently, because it's so much more efficient than being out in the world. Yep. And do you, as a game developer, want me to feel forced into a certain route because of how much more efficient it is? And so some level of nerfing dungeon experience, which we already know in Classic is way more efficient than leveling out in the world, doubly so in TBC, and especially on launch, I would want to see them address that so you don't feel forced into doing that. And I know that there's, like, we're all warlocks here, and we're probably like, no, I'd really like my really easy way to level up to 66 and then get out into the Grand and do my questing and be done with it, but as quickly as possible. But I think World of Warcraft is better when everybody is engaging with each other, and there's these things that pop up in the world, and that can't happen when you're in a swirly portal the entire time. What do you think, chat? Do you want a repeat of the leveling meta of Classic and TBC? Maybe you do. Some people might have enjoyed it. Let's hear it. Let's see what you guys think. I'm assuming most people are going to say hell no, but Stacey, if anything come to mind, your one selfish change that you wish Blizzard would actually do. You have 2 really smart guests here with Nano and Crix, because they listed all 3 of my points, like for real. My favorite content in Classic and TBC is leveling. I love leveling all. It's badass. I love it. It's my more than anything else, it's my favorite thing to do. And even a guy like me who loves it, doing quests and running around the world exploring, it's hard to rationalize doing that when you can sit AFK in Marathon and get 10 times XP per hour, or do the Slave Pen things like Nano's talking about. It's hard to rationalize. And it sucks to be in that position, right? So yeah, Dungeon XP has been a joke. It's really laughable. It sucks that it's taken so long to fix, or it's not even fixed. That it's continuing on into TBC. It's terrible. The World Buff thing was probably my biggest single gripe about this game. How you're actually incentivized to not play your character through Classic. I mean, I sat down and added it up the other day on stream. I spent like 54 days raid log. 54 real life 24-hour days raid log. Wow, that's insane. Throughout the last 2 years. It's terrible. It's just sikre at vi har spredning på healerne. And I know people say, like, oh, just play all. It's like, what if I want to play my main? You know what I mean? Like, what if I just want to play my main? So it sucks. And then also, yeah, I feel like Blizzard is a bit out of touch, to Crix's point. I feel like they should just take some like super sweaty turbo nerds and like pay them like 50k a year. And just like use them like as an insight. Just ask them, hey, yo, is this a good idea? Should we make drums more annoying or less annoying? Oh, more annoying? Yeah, okay, we'll do that. So it's like, what the hell are you thinking with this drum thing, right? It's imagine a LinkedIn profile. It's like sweaty gamer liaison. Ja, da må du ikke erstatte Rafkel her. Takk. Bare på høyre side. Hvor langt går cirka? Her da. Stå nå. Pass på egen helse. Dere low, så løp litt ut. Stemmer at Kroblus ikke har vært der oppe ennå? Vi hadde vel blobs sånn i stad, ikke? Det var kanskje... Ja, det kan hende han nettopp hadde tatt inn. Vi puller de neste også. Da sier fra hvis bossen dukker opp der. Hva skjer de vi skippet tidligere i uken? Millie bare venter vi har kontroll. Han er her nå.
Supert om noen som kan tanke kan hjelpe til å være klar på blobs I midten av rommet. Det ennå en abomination inne I det neste rommet. Vi kan gjerne pulle dem hvis vi har en klar tank. Ja, når det mulig da. Blobs. Abo på vei. Har vi en tank der borte? Jeg kommer. Den tok inn. Ja, har du den. Konge. Da skal vi ha små slimes vi stiller oss på diagonalen I rommet. Mellom måne og stjerne. Bare diagonalen midt på. Gjerne fairboard så mye som mulig på melee og tanks. Jeg skjønner ikke helt hvordan en blob kan være undead. Det vel en sånn slime fra fairboard eller noe. Som har blitt resurrekt av Lichen. Ja. Vi kan, der takk. Til venstre for oss. Eller rett frem. Kliver disse singlene her? De har den knock-upen. Der, ja. Ser ikke patchwork nå, jeg tror vi kan ta de 4. Det viktig at melee ikke går inn for tidlig her. Og hvis range tar aggro, bare bytt target. De kommer nå. Patch kommer nå. Trekk måne litt nærmere oss. Takk. Ja, da spaserer vi over til venstre. Interrupt assignments kommer I right shot nå. Minne om at hvis lightning totem spawner det veldig viktig at alle bytter target og tar den først.
Det en så enkel makro som det der, så hvis du bare spammer den, så ser du om den spawner. Fulltimer kommer straks. Tar neste gruppe. Jeg vet faktisk ikke om det går an å resiste den mindflayen, men vi kan gjerne ha shadow protection. I hvert fall på de med lav HP. Om ikke så går det kanskje an å resiste fear ennå. Det shadow da? Det ikke sånn intimidating shout? Det dispellable, så da tipper jeg at det shadow. Jeg tror det intimidating som unntaket. Ja. Jeg trodde at denne brukte intimidating. Vi kan ta abomination der fremme. Fulltimer kommer nå. Den patruljen, hvor langt går den? Den som kommer forbi. Ja, på grunn av knock-upen, la oss bare ta den separat. Jeg tror vi mistet 5-6 stykker en gang, fordi vi tok den sammen med gruppen. Hvor Jimmy Bendax? Kan dere noen se han? Han disconnecta. Han inne med oss. Han rett. Han midt I gruppa. Ja, bare sånn ikke puller noen slimes. Går til venstre. Fulltimer kommer nå. Jeg tar abomination med en gang. Da trekker den helt til venstre. Ja, det høyre. Patchwork på vei. Bare vær klar over det. Svetta litt med den ferien der. Ja, ta abomination hvis vi rekker det. Nei. Jeg antar at den vil pulle gruppa der også. La oss bare sikre at vi har mana.
Bulltimer kommer nå. Jeg tar Abomination til høyre. Skal skiftevis for totem. Så jeg tilbake. Ja. Er det noen som ser noen problemer med assignment? Det ser greit ut her. Hvis det er noen tanks som ikke har pluss, gjerne distractor også. Hvis det er noen tanks som ikke har pluss 25 mat, trade seg et annet. Vel, du har Stoneshield, ikke sant? Måtte få flest slag da. Bare minne om at nå skal en tank som puller, bruker Blood Rage, løper tilbake forbi de andre. Alle tanks bruker Blood Rage, så vi står bare og venter. Shieldblock, men ingenting annet. Og så når threat er etablert, kan tanks begynne å slå. Ja. Healere sørg for at dere er langt nok frem til å kunne nå oss. Hva er pull nå, Tangtron? Tangtron? Løp forbi oss. Bare en halv meter. Der, ja, takk, takk. Tanks begynner å slå. Pass på ikke gå forbi Tangetron. Husk, hvis en tank dør, healer bare bytt til en annen tank med en gang. Men ikke til Tangatron. Stoneshield om 10.
Deilig. Kjempebra gjennomført. Det er en enorm forskjell på den kampen der når det går bra og dårlig. Kjempedeilig, sånn som det her, altså. Det er veldig pent. Det er ikke veldig til live først går galt med. Nei, Patchwork er en grusom kamp. Har dere sett hva de gjorde i speedrun her? De pulla Thrasher med Paladin, tror jeg, og bossen med hele raidet. Og Paladin sto med de andre med Petrification og døde etter hvert, tror jeg. Og så resatte Thrasher. Nei. Thrasher ble visst resatt etter hvert. Så da begynner jeg å få folk opp på HP. Husk på, her det er noe sånn poison spit og agro-drop, så det er fint om tanks hjelper til å slåss om agro her. Vi går inn om 3, 2, 1. Neste opp der, følg meg. Om ni hämtar de sista nu så hinner vi innan den här grejen, va? Ja, hvis en hunter er klar. Åh. Da kom tilbake under tak her, folkens. Minner om at her er det ingen andre enn Heimnes som skal cleanse disease. I utgangspunktet tar Tangatron de altså de slimene når de spawner. Blir det mange som vil bare trekke dem ut av melee, ellers gjør de for mye damage på melee. Hvis det kommer mange sånn typ 4, så er det greit å få litt hjelp, fordi de gjør mye damage. Ja. Mangler frosttid bare, det går nok greit. Jeg tar bare en 5 minutes salvation på Akumoro. Ja. Single buff tanks hvis dere skal buffe salvation på tanks. Huller nå. Max range melee.
Max range. Så bak max range. Mange buff-slots ligger jo på seg da. 28, 26, 25. Hvor snill du som spør først. Bra. Den har vi ikke sett så mye av. Nei. Forresten, se på den. Den er gjennomsiktig. Det er biss fra RP. Kan du da se det? Kan man da se på den om den er gjennomsiktig? RP-roll. Kan Tanga få 5 minutter salv? Gråmål, er det greit for deg å ta zombiene her? Ja. Takk. Vi får en summon på Ropniken, vi som er her oppe, på røret. Takk. Når gråmålet har mana, så går det. Takk. Summon du nå, eller er det langt unna? Dun, er du der? Han sprinter i hvert fall. Her, ja. Så er det et øyeblikk. Er vi på vei inn? Ferdig. Bra. Enda en ting vi ikke ser så ofte. Patruljen har nettopp passert mot høyre.
Everolls i offentlig. Ja, den så det morsom ut. Healere høyre og venstre står her nå. Rafkel var på den siden hvor det var 13, nei, hvor det var en ekstra, så det går bra. Får en summon på Rotniken. Det støttes forresten å lage en egen kanal for alle de her tingene som du postet. For det... Ja, bare et godt forslag. Det kan vi fikse. Så vidt jeg husker så var det sånn for et år siden. Så var det noen som ville ha det åpent. Så ble det åpent. Nå vil dere ha det stengt. Begge deler jo bra. Så pulltimer kommer snart. Tanks skal være på toppen når vi er på 0. Skjold på Orkmoret. Bak tanks, vær så snill. Kanskje med Safiren etterpå nå? Hva sa du? Med Safiren, KO. Vi rusher den. Om vi skal rett dit etterpå. Hvis alle har en flask of petrification, kan vi gå rett på Safiron. Mitt förslag är väl att hoppa ut i slimet nu, för går ni in i portalen så blir det inte bra. Om man har plus i slutet, det går inte bra. 23 på caster. 15 på Meleno. Bara 13 caster. 10 caster. Skal vi si at plus skal hoppe ut i, eller? Kanskje? Er det tryggere? Ja, fordi vi kommer dit. Ja. Ja, för de måste ut i slimet och träffa. Det var bra at dere sa, det tenkte jeg ikke på. Ja, pluss hopper ned i slime etterpå. Max melee range. Healer og castere skal stakke på melee. Hvis du tar agro, bare stå stille. Det er ikke flytt deg. Minus bakover, pluss vent. Vent til vi står på max melee range. Han pleasa kvik litt bakover. Minus kan vi stå lenger bak. Kommer ni ihåg plus att ni ska hoppa ut i slimet, inte gå in i teleporten, för då dör ni förmodligen. Ingen inne i teleporten nå. Ingen. Minus vent, vi har spredt oss. Minus vent. Dette har vi gjort i 4 måneder. Vi må kunne den mekaniken snart. Ja, de har plus som korsade också över 2 sidor när de hoppade ut i slimet.
Leser en annen på de som står for nær noen. Stompidu, Tasso, Elveblest, Aralie, Adiria, Prostitude. Tasso står for nære 4 stykker du kommer til å... Ja, greit. Bra lut i det minste. De läggingen som vi bara sett en gång innan, va? Drikk en Frost Protection Potion med en gang. Ja, jeg skjønner det, altså. Drikk en Frost Potion med en gang. Minn om at alle mages og druids skal stå opp i midten blant sin gruppe på sin halvdel av rommet, sånn at dere kan decurse og nå frem til alle. Healer også kan gjerne stå ganske i midten. Når dragen begynner å fly, så kan alle trekke litt nærmere døra, så blir det kortere å løpe til isblokkene. Jeg pleier å stå litt for utspredt i flyfasen. Var det 6 eller 7 du ga meg til? Hæ? Jeg beklager. Skal vi se, nå har vi... Raffel er ikke her. Hva med det med healing assignments? Skal vi spre pallene mer ut så vi får resistent på det? Ja, takk. Jeg hadde glemt å endre grupper. Si ifra hvis dere ser noe dumt med gruppeoppsettet nå. Hadde ikke Rafkel healing assignment her, kanskje? Nei, da er det greit da. Utgangspunktet nå er at Gråmov og Gnure ikke trenger å gå i healing-spek, men selvfølgelig bruke frost-aura, det må de. Trenger ikke Amplify Magic for alle. Skal vi følge gruppa på Discord? Ta vekk main tank som ikke skal være det fra Salvation. Hva var det andre spørsmålet om grupper? På Discord så står jeg i gruppe 8, men nå er jeg i gruppe 5. Skal det være på venstre siden nå, eller høyre? Hvem er den andre personen som står i feil gruppe? Nei, jeg prøvde å sette gruppen på nytt, og nå ser det bedre ut. Super, takk. Ja, du sa ifra. Ja, det er selvfølgelig på grunn av Rafkel som ikke er her, så blir den gruppe add-on litt feil. Så Rafkel er ikke her, men Tasso er... Nei, ikke Tasso, hvem var det? Saes er det selvfølgelig. Ja, men det ser greit ut nå, tror jeg. Skal du krafte noe mer frostgear-fikse, eller er vi... Jeg holder på med siste delen. Ja, super. Husk at det er bedre å chaine den der Icebolt-saken enn å dø av eksplosjonen. Det er kjempeviktig å komme frem til isblokken. Bruk /range 10. Det gjelder bare når dragen er i lufta. Stomps og Arkmore, hva trenger dere? Jeg trenger Frost Rescue, men nå er det good. Det er misklikk fra min side. Ja, supert. Da tror jeg alle er ready
Fiksin, skal du ha noe mer mana? Ja, noen healer meg i efterhand. Ja, da skal vi inn 3, 2, 1. Husk å vente til dere ser at det noe threat på 13 meter før dere starter DPS. Flytter det før Blizzard treffer. Alle kan komme nærmere inngangen, Alle sammen, nærmere inngangen. Det langt, begynn å løpe. Healere som dør skriver i Raidchat hvem dere healer. Har vi en kommentrest til Aralia? Aralia hadde gruppe 4 og 6. Ja, ser jeg. Rådning til loven. Det var så mange, ja. Det så mange av prestene vi kan. Ingen Aralia. Med inngangen. Dagen etter inngangen. Heim neste. Rester regnes. Har Minlin brukt kommentresten sin? Nei. Da bør vi prioritere han. Hvis det en druid til, rest Minlin. Bruk Frost Potion nå. Hvis det langt, begynn å løpe. Ny Frost Potion nå, alle nærmere inngangen. Kom nærmere inngangen. Litt mer healing på gruppe 5 og 7 mens jeg i blokk, takk. Jeg går ikke 5 og 7, og jeg går ikke blokk. 7 mener jeg.
Vi mister folk til Curse nå. Det ennå mulig, bruk alle consumables. Decurs. Bruk Healthstones, Frost Potions, alt. Vi må overleve. Curse. Decurs heter meg. Curse, kom igjen. Og flytte dragen på grunn av disse. Dere bør alle på en side. Nærmere inngangen. Når den lander borde vi gå på samme side. Ja, alle til venstre for inngangen. Lege, simster og sånn. Pass dere for kliven nå. Det ennå mulig. Bare decurs raskt og heal, så klarer vi. Curso. Jeg er ingen på gruppe 5 nå. Bruker Shield Wolf så jeg får en stor treff. Klar for Curse. Det er viktigere med Curse enn damage her. Melee kan drepe den hvis det bare decurser. Hva er det vi pleier å si? Clean? Ja. Jeg skjønner ikke hvorfor det gikk så galt. Jeg tror vi mistet 3 healere på en eksplosjon tidlig. Ja, det får være. Drain som ikke ble dispellet, i hvert fall healet jo for 200 000. Ja. Det er jo Release og løp inn igjen. Jeg tror det er raskere enn å resse alle. Det er så kort når du teleporter rett hit. Far opp der, Rotniken. Ja. Det var noen som stilte seg litt for tidlig bak Iceblock og fikk Iceblock på seg. Med en gang du har ressa, drikk en ny Frost Potion. Ja, det er utrolig deilig å klare det i hvert fall. Det hadde vært surt å vipe her. Ta på vanlig gen, men behold 2 eller 3 Epic Frost Resist-deler. Drink it. Good seamless. Du? Gjerne pound down. Er dau da? Du er vel inne igjen straks. Nå er jeg her. Ja.
Skjold. Har vårlokkene mange soul shards? Ja. Da deler vi ut hellstones til så mange som mulig. Det kan være redningen her også. Se der, ja. Takk for skjoldet, Rottniken. Jeg finner den. Det stiller ikke ut derfra. Nå har vel alle våre gjerne det? Ja, alle warrior tanks i hvert fall. Jeg kan gi meg 1 lille. Takk. Right. Vi stiller opp her, skal vi se, Flix er bossen. Stille opp rundt Flix alle miler. Vi skal ha stjerne på Jimmy Bendags, vi skal ha sirkel på Matanza og diamant på Elveblest. Hva bruker du det der til, Kovacs? Ja. Skal vi se, har vi Nili greit fordelt nå? Det ser ok ut. Alle Rogues Warriors sørger for at dere har lagt inn riktig bokstav på interrupt. Alle prestene får assist. Jeg setter opp vanlige grupper, forresten. Ja. Sånn. Vi vet ikke helt hvem som kommer til å ende opp med å tanke når på grunn av mind-kontrollen, ikke sant? Men det er typisk en av de 5 som er markert som tank nå, som kommer til å tanke ads. Soulstone så mange som mulig, Hellstone til alle. Skal jeg bare dobbeltsjekke her? De gruppene som er satt opp in-game nå, er det de vi skal stå etter, eller er det det som er satt opp på... Er ikke det samme? Ikke for meg i hvert fall. Jeg er gruppe 7 på Discord. Ja, jeg ser det er rart in-game. Det er sikkert det samme som sist, at den ene personen ikke er der. Ja, det kan hende det er det. Du er i sky nå, Mordrek. Stomps, du bytter gruppe. Sånn. Og ja, da heats her, det er Paladin med stack up. Vi skal frost-resist aura litt rundt. In-game gjelder. Alle må følge med nå på in-game-grupper. Paladin er spredt ut. Druidene nesten. In-game-grupper som er nå, gjelder. Si ifra hvis dere ser noe feil. Vanlig gear pluss 2-3 frost-resist items. Kom til skull når du er klar. Det er altså gruppene in-game nå som gjelder. Kartet er riktig, men gruppene i bildet er feil.
Bingo. Ja. Går vi frem til skull en gang til. Ja, da skjer det, folkens. 1, 2, 3. Alle frem. Minner om at vi skal prøve å stå sånn som vi gjorde på testen nå, Mili. Vi skal prøve å stå sånn hele tiden. Når vi bytter tank, så skal tanken flytte seg. DPS skal prøve å bli stående. Tranga tanke. Så et annet tanke. Sorry. Jeg trodde du hadde nye skjolder på. Du bare trener til TVC, du. Piss på all din tank. Ja, jeg var jo kritet på alle 3 først. Vi har det ikke travet med å drepe Abominations. Det er super Mili ikke ta noen dumme sjanser. Liten interface-bug her. Jeg bare holder på med kjapp reload. Så ikke relog, bare... Så et annet tanke. Tranga ha. Så et annet tanke. Eller bak bort. Skjelett rett bak. Skjeletter nærmer seg veldig. Det er ikke lov å la skjelettene komme inn for å slå oss. Hvis de gjør det, så gjør de damage på hele raidet, ikke bare den ene. Så ta meg tanker. Tranga ha. Så ta meg tanker. Det er mange sletter her nå. Mili hjelp til shoot gun og shoot bow. Vi har god tid på Abominations.
Släpp bak Abomination. Behöver lite cooldown från Medius tror jag. Ja. I Abomination nå. Hallo? Hallo, ja. Warriors bruk fair. Pass på max melee range. Warriors bruk fair. Max melee range nå. Ha en tank på agro. Tangatron har den. Lege. Finn nye posisjoner, stakk skikkelig 3 grupper. Turgon, big spender. Ja. Vi spiller seg Tama. Bruk en frost potion. Spelt range. Max melee range. Fisher melee. Ta en tank for agro. Hils på Vedel. Vi spiller seg Tama. Melee stack max melee range og skikkelig 3 grupper. Melee. Nå kommer det snart ads, prester må være klare. Du kan sette nippel på Gnure med at han sa det. Kill melee. Prester, sjekken. Har vi noe combat-presser? Endelig nå. Ja. Jeg tenker på Morrek. Melee. Tenk fein. Ja. Press fein hvis dere kan. Jeg har hørt 1 shackle. Lurven shackle. Ja. Tangatron, hils på den. Kill tanks. Jeg kommer opp på Trapels. Har vi 3 shackler? Tredje nå. Den kukken bruker sacrifice, altså. Ja. På seg selv. Paladins fair ads. Du har en shackle som brøter deg. Bruk frost potions alle sammen. Hjelp healerne. Nå går jeg for mye. Nå er ingen shackler. Jeg ser 1, 2. Jeg dør. Hold de.
Paladins fair, de som løs. Tanker død. Alden tanker. DPS Warrior som klar for å tanke. Arlen øverst, så AS neste. Hvis du kan Arlen. Bruk Frost Potion, alle som kan. Arlen, du må flytte deg vekk fra de andre. Ja, så klart. At han så tanker. Hun kan tanker. Mana løs, men fair. Paladins fair når dere ser en løs sæd. Hvor til vi hopper? Roll vedel opp og få DPS på bossen. Det mulig. Mana løs. Det en som springer rundt og dreper hvis det noen som kan føre, eller? Det noen som dreper bossen. Trekant fair. Bra, godt jobba. Det her like skummelt hver gang. Cleaner enn Saffron, though. Bare legg gjerne spillet, jeg klarte ikke å se på. Jag tror vi skulle resa till Grombar istället så han kunde tanka ett ads. Ja, kanskje. Men på det tidspunktet så hadde vi jo mange liv da. Det var mange fears på de, og 2 Frost Drops i hvert fall. Tillegg til Shackles, det var ganske bra. Might of Menethel, men enda ingen årgjøring. Ingen Gressin-lever. Nei, det det heller ikke. Doomfinger for første gang, tror jeg. Phylactery. Takk for innsatsen, folkens. Herlig at vi klarte å få sammen et så godt raid på søndag, når vi stort sett har klart oss uten søndag i det siste. Redstone. Wand. Really quick. Not long. Mom. Yes, Mom. Mom. Plix, det var kanskje derfor du overlevde. Derfor det var litt mange resist, som jeg ikke helt skjønte hvorfor. Takker. Pre-string. Lille ut. Klar. Og så midring. Takk for en fin søndagsrenn i hvert fall. Kanskje jeg må få ta litt EFA her borte. Da ble det quick igjen. Det vel? Ja, men jeg greier deg veldig quick. Flott, deilig da. Nei, faen, det var rett før jeg drykte på den da. Går den ordentlig på den? En dag! Jeg kan sette opp et Nei, din jævla pikk. Var det noen som var på? Ja. Atle, det var 2 paller. Selvfølgelig. Det var 2 paller, så den min på siden. Den skal brukes hver gang.